Vi har jo en OnlyFans som vi gjør sammen. Niklas, nå har vi fått besøk av to stykker som møttes på Ex on the Beach når de var kjærester i noen måneder, og så har de joggu reist litt utenlands i siste og fikset litt på det ene og det andre. Velkommen hit, Caroline og Christian. Tusen takk. Du, vi kan jo bare starte med det første og siste. Du ligger jo litt sånn henslengt i sofaen her nå. Hvorfor gjør du det? Jeg lounger bare, for jeg har lyst. Nei, du ser frisk ut da. Jeg har fått med meg en ny rumpe hjem. Ja, den bare ble med helt tilfeldig. Den ble med helt tilfeldig fra Tyrkia hjem til Norge. Ja. Og det litt av en last, fordi den kan man ikke sitte på. Nei. På mange uker. Nå har jeg originaler på deg. Jeg har en original rumpa enn så lenge. Ja, men du har byttet noen tenner. Jeg har ikke original tenner. Nei. Så det var det vi gjorde først. Vi dro først til Tyrkia, og så gjorde vi tennene. Ja. Og så dro vi til Bali. Ja. Og så tenkte vi sånn, da, å dra tilbake til Tyrkia, det er ikke så gira på, liksom, hvis vi uansett skal tilbake, hvis vi skal operere eller noe sånt. Men det, da sa jeg til Karoline, da bare drar vi til Tyrkia på vei hjem, og så blir vi ferdige, og så drar vi aldri mer dit. Ja. Det er så stressereis. Litt sånn kjedelig tur, egentlig. Sånne knivturer er ikke så gøy. Knivtur? Åja, det er det det heter. Hashtag knivtur. Så det er ikke så gøy. For det er jo bare sånn etter av, det er operasjon, da. Så det ligger på hotellrommet. For du får jo ikke gjort noe. Så du får jo ikke sett noe. Du får ikke spist noe gøy. Ingenting. Så du ligger bare på hotellrommet. Så du lå vel på hotellrommet en uke med deg. Ja, vi som er så fine og brune. Brunfargen bare er fade. Ja, helt insane brunnen, liksom. Men Caroline, hva er det du har gjort? Du har tatt tennene i du også. Rumpa, puppene. Ja, og fillers. Og nesa? Mm-mm. Jeg har tatt fillers her. Åja. Kan man ta fillers i neppa? I nesa, ja. Ja, man kan faktisk ta tråder i nesa, va? Ja. Det er mye man kan gjøre nå til dags. Vi har jo tråder her også. Men du er jo også en som har veldig mange følgere, som unge jenter følger og ser opp til. Hva tenker du om påvirkningen du har på de, da? Det er jo noe som jeg på en måte må ha i bakhodet, uavhengig om jeg egentlig har lyst eller ikke til å være et forbilde eller en rollemodell. Jeg har jo to små søstre, en lillebror, og føler på en måte at jeg har en god dialog med de. Jeg prøver på en måte å si sånn at uansett uavhengig av hva jeg gjør og hva jeg fikser på, er ikke det det som er rett. Og det er ikke en dans på roser, og det er en grunn for det. Eller, ja. Jeg vil på en måte ikke presse det på noen. Jeg ber aldri folk, ok, nå går du og fikser tennene for du trenger det, eller sier til kompisen min at du kan gå og fikse tennene, eller at jeg kan gi rabatter og sånn. Jeg sier aldri noe sånt nå. Men at liksom sånn, jeg synes folk bare burde tenke sånn da, før man gjør sånne ting. For om 10 år så må jeg bytte det igjen, og det er jo ikke billig. OnlyFans-debatten, den ruller og går i disse dager, og har ikke begge dere to også det? Jo, vi har jo en OnlyFans som vi gjør sammen, og debatten er jo, altså herregud, det er jo viktig med debatt. Så utrolig viktig å prate om det her. Men jeg synes det er lite nyansert, fordi debatten handler om markedsføringen. Det er det den handler om. Det handler ikke om du skal ha OnlyFans eller ikke. Jeg vet ikke om vi reklamerer det, for det finnes ingen lov på det. Det er jo liksom sånn, vi er jo enkeltmennesker, så vi reklamerer jo ikke for et firma. Og det tvinger jo ingenting til å kjøpe noen ting. Og vi skriver jo ikke liksom direkte OnlyFans heller. Du må liksom inn på profilen, gå inn på link. Først inn på profilen vår, inn på Linktree, og så trykke på OnlyFans. Så det er ganske mange ledd. Og så subscribe. Og så subscribe, og pluss at du må være 18. Hva er det dere legger ut på deres profiler? Altså, det vi legger ut hovedsakelig i feeden er på en måte bikinibilder, lettkledde bilder og sånn. Og så kan du lage customized innhold som folk på en måte kan be om. Ok, vi ønsker det og det og det. Har dere det og det og det? Og så hvis vi har det, så får de det. Hvis ikke, så... Hva slags type innhold kan det være da? Du får subscribe and see! Men jeg har alltid lyst til å bli pornostjerne faktisk når jeg er liten. Ja, har du det? Ja, så jeg snakket hvor ung var du da du oppdaget at du hadde lyst til å bli pornostjerne? Jeg tror jeg var sånn 14. Ja. Ja! Er det sant? Ja, vi gutta snakket om det på skolen, husker jeg. Jeg tenkte pornostjerne, det er på meg lyst til å bli, egentlig. Men du nevnte, Caroline, at du synes debatten er lite nyansert. Hva slags ting ønsker du at vi skal snakke om rundt det da? Altså, det er jo hva OnlyFans egentlig er. Det er jo plattformen i seg selv. Det er jo ikke en pornoplattform. Det er jo en plattform der du kan legge ut hva noe enn du måtte ønske. De fleste jentene som jeg har pratet med, og som jeg kjenner der inne, de driver ikke med liksom, noe sånn super upassende porno. Det er mye faktisk ganske smakfullt, og bikinibilder, og det er litt pupp der, så er jo det bare hyggelig. Hva er planen videre for dere? Er det noen ny Ex on the Beach? Eller hva skjer videre? Blir det noe mer TV på dere? Jeg håper jo ikke det blir med Ex on the Beach da.
Vi har lyst til å være kjæreste. Hvis ikke ses vi der inne. Å ja, det tenkte jeg ikke på. Nei, så hvis vi drar, så blir det jo å dra. Så blir det jo å dra. Ja. Ja, så dere har det fint som kjærester. Ja, ja. Men jeg tror ikke jeg hadde dratt på Exxon & Beach hvis du hadde vært der nå. Det tror jeg ikke. Jeg hadde dratt på en svensk i stedet. Jeg ble faktisk spurt. Ble du det? Ja. Sa nei? Ja. For å beholde kjærligheten? Ja.